dette er framtiden, og det er hvordan man kan løse flere av utfordringene vi kommer til å stå overfor framover. Her ser dere en tomatproduksjon som er helt unik på den måten at den er produsert med avfallsprodukter fra biogassfabrikken her på området. Dette gir en vanvittig bærekraftig produksjon, og vi kan si vi spiller på naturens premisser, og igjen er det premisser for fremtiden. Utrolig spennende, og det er jo sånn at klimautfordringene må vi løse, og da kan landbruket være med og være en del av løsningen, og ikke bare bli sett på som noen av de som har store utfordringer. Så dette er kjempespennende, og det blir utrolig kult med de tomatene her, og hvordan det er produsert, så dette er kjempegøy.